Ja. Dømer og måner i middelen TR-bibler og alexandriskar bibler. Årtøkjen i 8:22. Tøy lærer at Jesus skaptur. Ta ikke tøyr, så det hesubæir her. Dahl og Viktor kallar Og altså hugsa der, at Jesus skaptur. Slukt Guds spottligt fals av en ærar ver. For himmelig det ikke, til for hinnstenen. Og en rødt bibel sier i årtøkken 8:22, sier du, øyne hvor som leser bibelene, han ser til at årtøkken i 8 omtaler skapandene og så det sånne visdommen her som god feir skapar vi, og han vil personlig gjørter. Og i 4 Korinth 8:30 så kjør vi til at Jesus Kristus Guds visdommer. Så og Guds ord leter Guds ord opp, til seg så ferdig atter til året 2008, og leser om visdommen. Ja, men Jesus ikke skaptur. Jesus avgjør god, sammen vi feir noen. Og til sier rettar bibler som tøttar etter røttun handritun og retta anda og rettar tøy og så videre. Til sier at Herren åtte med. King James, the Lord possessed me in the beginning of his way. Luther, der Herr hatt mich gehabt, Herren heime, åtte med heime, til nær nok. Kong Christian satte, han sier Herren eiede meg. Men så kommer Dahl og Viktor og sier, Herren skapa i meg som sin første versk og forhånd. Og Herren han gjør det nekka anna. Viktor sier så det samme. Så det hese bare i klottan her stand og samme spilt av grundarlei. Det er ikke endelig til at Viktor vil en spilter med over, Dahl vet ikke, men Viktor var så ikke en spilter med over. Han var absolutt en frelstor, brennande ansfilter med over, men han har vært en frukt av sin tøy, sin samtøy, han har fyllt andan og streimen som vært ha i 1. og alt. Jeg fyllte hesun, jeg fyllte reformasjonsteksten. Førska King James sier, og hun altså Guds ord, hun sier, Herren åtte med, og i byrjanen av sin veie, og en sin versk i forhånd. Årtusen i kapittel 8 om Herren Jesus Krist, til han Guds visdommer, så i 4 Korinth 8:30. Og Jesus ikke skaptur, til hava bæge Dahl og Viktor ein falskan Jesus. Mika 5:2, tøyr, Jesu bæger, læra at Jesus hei eit opphav. Eit opphav en byrjan. Hikker du slart opphav opp, og i språtanon, så stender opphav en byrjan, et øynekvarjen, eller det også en opprone. Ok, så en opprone det samme som opphav. Opprone, fra opphavet til enda, kjelde språtan. Opprone også en byrjan. Det vil si, hese læra til at Jesus hei et opphav og en byrjan. Hei Jesus og en byrjan, så var han ikke til åren til. Det vil si at så her var det øyne som da lærte her åren, at ok, til har man skapt han Jesus. Ja, så Jesus ikke god. Ja, men det han jo. Ja, hva det så for en Jesus da lærer her? Jeg vet ikke. Jeg kjennes ikke vi han da Jesus da her. At det okkur gnostisk Jehova vittne brastor her var bort. Den rette Bibelen sier, But thou, Bethlehem Ephrata, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting. Whose goings forth, to go forth, til at fære ut, at fære fram, eller leggja sted. Og have been from of old, det vil si ur forhånd, lengst siden. Men så vil det spesifisere, stender komma, og så stender from everlasting. Det vil si fra evenløgene, fra evet værende. Gamla danska sier, og hans utgang, det er det samme som to go forth,
Hans utgang er flertal, så det heter flertal, goings forth til flertal. Hans utgang fra fordom, fra evighetsdaget, det fullstendig rett. Føreska King James, hvers utfæringar hava vært fra forhånd, have been from of old, hava vært fra forhånd, fra evet værande. Det vil si hesen, han byrjar gjøre seg, han får ut, han byrjar gjøre ting, lengst igjen, ur forhånd, men så vil det spesifisere, høyt fra evnlagan. Det vil si hesen eviggjør. Han ånka byrjan, han ånka opphav, han eviggjør. Han byrjar bare gjøre seg, for lengar hus igjen, høyt neft fra evnlagan. Dahl sier, fra forhånd opphav hans. Opphav en byrjan. Det vil si hesen en byrjan, og til fra forhånd. Men så sier han, ok, fra evnlagans døven, men han stadigvæk et opphav. Hever han et opphav, men til fra evnlagans døven, så det at i evnlagan at han har et opphav. Ja, men så er han stadigvæk skaptur. Så det Jesus. Det ikke et rett profeti om Jesus. Jeg vet ikke hva det Ta imot det helt spyrir prestene og dal. Jeg kjennes ikke vet av lortet. Viktor så verre enn dal. Han sier opprunn i hans er forhånd fra forstøyar døven. Han sier bare forhånd og så fra forstøyar døven. Det bare lengst igjen. Til ikke evnlagane gjerra. Og han sier opprunn. Så at tar her en falskan Jesus. Så Jesus hever ångan opprunna, og Jesus hever ånke opphav. Jesaja 14:12. Tar blanda Jesus og Lucifer saman. Tar blanda Jesus og Lucifer. Sanna Bibelen sier, How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Førska, hvor du fallen fra himne, O Lucifer, sonur morgensins, son of the morning? Hvor du høgtur ned til jørena, som vøkterst tjauernar? Dahl sier så, og hvor du fallen av himne, til ljaumande morgenstjøtna? Og Victor sier så, lysande morgenstjøtna, at ljauma til å lysa, til at blaktra, eller til at lysa, og Victor sier så, lysa, men bare sier morgenstjøtna. Men morgenstjøtna bare tradisjon til anki hebraisk handrit av hjørne sier morgenstjøtna i Jesaja 14:12, ikke 8. Det som stender her sonur morgensins. Hebraiske teksteren sier Hillel ben Shakar, som holdt neft mersker Lucifer, sonur morgensins. Hillel Hel merker lysa, el merker hin lysande. Lucifer kan tøyast tilførest som ljøsbære. Lucy hever vi ljøs a gjøre, og fer hever vi transfer a gjøre, a flyta, a bæra. Det vil si han vil lust, men han vil båre ljøsvissar fra god, ja. Til han vær så nærgods trevno. Men Ben Shakar sonur morgensins, til ikkje morgenstjøtna. Og Hillel en personer til at det hin lysande. Og så stod Lucifer så kom inn i det første latunske tøyingene til rett tøyt til Lucifer fra Hillel. Hel kom inn i grikst som Helios, som saulen. Og Helios så kommet inn i latin som lux, som ljus. Og Lucy, som at lysa. Det vil si at det gonger ur latin at ur grikst at ur hebraist. Men Ben merker sonur, og Shakar merker morgon. Hillel, Ben Shakar merker Lucifer, sonur morgonsins. Stjøtna av hebraiskon kokab, og det stendur ikkje ui versen. Forstandet det? Og sonur sier at det en personer. Sonur morgensins, ja? Sonur, og el hin til en personer, og så stendur sonur, det vil si at det en personer. Du det ikke til ljømande morgenstjøtna. Morgenstjøtna stendsla ikke her.
Ljømande fåder fra Lucy, men ljømande gjør det ikke til en person. Og til at de skriver morgenstøtene fullstendig forkjærst. Året sonur sier at dette en personer, ja. Tan personen ikke morgenstøtene, men Lucifer. Og det var Lucifer som fell. Prøv å få ut av gøten og spyr 200 mennesker til møter, hvor Lucifer? Det vet ødel at det Satan. Morgenstøtene hei vært, Boker Kokab og hebraiskon. Og det stender i jobb 8-6. Og her tog jeg alle da til morgenstøtene. Her stender jo morgenstøtene. Men Boker Kokab stender ikke i Jesaja 1. Tog det ikke morgenstøtene. Men det stender i jobb 8-6, men ikke her. Trobladjen så at Jesus morgenstjøtnen og i oppenberingen 2:16. Det et navn til Jesus, ångastan et navn til Satan. Jesus har sendt min angel at vittna for tikkene saluter i kyrkjonen. Raud og avkom Davids, og hun bjarsta og morgenstjøtnen. And the bright and morning star. Så stendet det i King James. Og hun bjarsta og morgenstjøtnen. Han bæg hinn bjarsta og morgenstjøtnen. Du stendte så løs. Og hadde ratt. Tu det ikke minni en godspott å sia at morgenstjøtnen fell av himne. Tu morgenstjøtnen annars og i Bibelen bæra Jesus. Morgenstjøtnen Jesus sier at det var Satan skrastiga Lucifer og i fell fra himne. Jesus sier i Lukas 28, og han sier vid høyr, skåa i Satan som snarljøs falla fra himne. Det var altså ta Lucifer fell, han Lucifer Arnan fell. Det var en verndar angel i himne, som varte Guds trøvne, og han lødde i òsne åpenbart lovsang, han ljøvfører bygd av seg, de var fast ugenom. Les Ezekiel 28. Matteus 8:25. Tøyr, Jesu bøyer, stola katolskare falslæro. Sørst du, katolsk falslæra at Maria var verande jomfru at hun født, og at hun ikke åtte flere bøten. Men rette teksten sier at Jesus var hennes førstefødte. Matteus 8:25. And knew her not till she had brought forth her firstborn son. And he called his name Jesus. Luther sier så ersten son, som første son. Kong Christian satte, han Bibelen sier, sin sønn den første fødte. Og først King James, hei båret fram som første fødte son. Tar jeg takk første fødte vekk, da sier jeg bare, før hun 8 sonson. Og hatta harmonerar totalt vi katolska falslæro uppur helvete, at Maria var verande jomfru, det var en slett, hun var jomfru til hun åtte Jesus. Og ta kjente Josef henne, attana, sier du, og kjente han ikke inntil hun bor fram sånn, til å si, han kom ikke nær. Han gjør det ikke vi henne. Ikke for noen i 8 sånn. Så tok han henne, og til 8 andre bøten, sier du. Førstefødte sier at hun 8 flere bøten. Så i Markus 6, tror jeg, her standa syskjene til Jesus, det var åpenbart 8 eller 9. Jesus hadde fullt av syskjene, og Maria var ikke verande jomfru, at han var. Jeg var sikker hva paven og alt hans av badnamisbrukeren vil jeg si nere i Vatikanen, tar jo djevelsett lignare alle samler. God til rett og lett kvann mann være lignare, òsne paven. Paven bare en mævur, han en sera syndafulle mævur. Han største godspotter i Ajur. Han sier seg være i Jesu Kristi sted. Han vil at du kallar han høylega feir, det han slett ikke. Det eneste som høylega feir, det god feir.
Matteus 9:13b. Tar fjerna omvending. Sørst du. King James Bibelen sier, For I am not come to call the righteous, but sinners to repentance. Luther, Ich bin kommen, die Sünder zur Buße zu rufen und nicht die Frommen. Kommen syndere kalla, til omvendingar kalla, og ikke henne frommo. Til jeg ikke kommen å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. Til jeg ikke kommen å kalle henne rattvise, men syndere til omvendingar. Hva er det nytt av Jesus, hvis Jesus bare kommer å kalle syndere? Nei, han kallar det til å vende og bli endurfødder og bli et nytt menneske, og livet etter andan. Ikke livet som er bersen ut bors, du kallar det tryggvande. Du skal velja være endurfødder og tryggvande. Tar sier bare at det er ikke kommet å kalla rattvisar, men syndere, og Victor sier så det samme. Jesus kallar syndere til omvendingar, ikke til å være hyklariskar humanissur, som heldur spenna heimen og Guds rujtje saman til en gråan ellebit av Gøttesante, og G-Strongs-festival, og dolka Guds folk her inne. Jeg stod ikke med fjauten av slukt svans. Rom 8:8 tar fjerna helten av versen. King James. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Luther, die nicht nach dem Fleisch wandeln, sondern nach dem Geist. Kong Christian hefur det samme. Føreska King James, tog no ikke fordøming at høymen som er i Kristi Jesus, som ikke geng etter kjøtten, men etter andanen. Tar fjerna alt dette blåa. Tar sier bare sånn, ikke fordøming for deg som er i Kristi Jesus. Så. Her mangler helten. Du måste være et livande endurfødt menneske, og du måste genge etter andan, du måste altså i åren være livande. Ikke bare øyne for å være omvendt, og være så i kæren, og så sitte her, og ta seg ved smørmjukere rødt, og spela så fittor, og alt det her. Så var det en liknær jo en tjauer, og hva søren var det? Du måste også genga etter andan, for at ikke fordøming skal være. Ikke bare ha vente øyne for å være i kæren, men så ikke livet i andan. Du måste live i andan. Who walk not after the flesh, but after the spirit. Det vil si, gang ut etter kjøtten, og ikke etter andan. Og det er bare hvor du blir til. Så er fordøming her. Sagt at det krever mer, at det setter det hele perspektiv. Du måste være et livande. Og en livande grøn av trænen, ikke en deg. Jeg vil si hver du sitter. Jeg vil si hver en kauri du synger i. Det er fløyt, ja. Markus 9:42a. Tar fjerna avvirke av trunne. Det er hva du skal tryggva. And whosoever shall offend one of these little ones that believe in me, und wer den Kleinen einen ärgert, die an mich glauben, sier Luther, som tror på meg, sier Kong Christian. Og hver som helst, i veldre øynene som små som tryggva av meg, må en på. Av meg. Du må tryggva av Jesus, ikke bare tryggva. Tar sier bare, og han gir en møgnbøy for øynene som små som tryggva. Victor sier det samme som tryggva. Men vi kunne tryggva som engt. Botta alla, og kun sjálv, og så videre. Men det er altså av Jesus vi må tryggva, ikke bare tryggva. Johannes 2:20 tar stola fellesskapet. Jeg ser drumpaner. Tar stola fellesskapet. Ratta Bibelen sier, and saith unto them, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse. But thou hast kept the good wine until now. Sagt du, have well drunk. Have drunk, til at hava drutje. Have well drunk, til at hava drutje vel og vilja.
ta I menn vel heva drukje. At det pura rætt. Men tar sija varnir drukner. Det vil sija at han som leser det her, Jesus og lærersvannen tar farnir brittlopp. Og hette sjálfur varslustjauren som sier vi varsluløyaren at nu folk drukje. Og hver alt dette gau av vøyne kommer fra? Det vil sija at det var fullt av vøyne og folk av drukje og det blir full. Og Jesus har gjort det mer. Og jeg har vært ut av gøttene og vittna til du kanskje øysene til å ha nekvefargen av stevnen og eulasøkker rundt å ta seg av folk. Og hva sier de? De sier, ja, men Jesus er blitt lepp I kana. Han gjør det fotlen folk ikke mer å drekka, og her sjau du tar sikkert for fotle sjalver. Og så flenner alt her skal li, du får det ikke sagt. Hei du så haft Guds bøybel? Så hei du kunnet vurst om det når det passer ikke. Sannlig som at folk hadde drukket vel og vilja, og det behøvde slett ikke være korruptera vøyn. Til at det hebraiske året for vøyn merker bare vøynsaft. Vøyn, druv og saft. Les bøkene til David Wilkerson som heter Sipping Saints fra 1993. Skalen det kristne, hun tuttel norsk. Du finner henne hvis du googler etter henne. Papi øyrene, jeg lyser henne tverrferer. Han prekva til at sommer jötar kanskje brukte til å fermentere vin, men annars var vin bare det som du var I hei treskt, det ble savna I kuikar, og det ble gømt I en kald myrskun sted. Og da du skulle drekka, så var vattnet forskjite, så takst du en kuik fram, og du takst kordet til I en kanne, og du blandet det oppi vattnet, og rørte det så. Og så var vattnet drekkande, og det kallast vunsaft. Var du interessert og jeg svirrade, ja, så blandade du siropen oppi vattnet og lette det så standa og gjerra I 2, 3, 4, 5, 20 år. Men det slett ikke givet at det var gjørst. Det var som gjørst, men det trykker vi ikke på at Jesus gjør det. Så Jesus, han syndafruer, og han sa det år, det vil si Jesus Guds år, til at han sa navnet. Og I åretøkken 23 stender å være største møte I behøver hitje oppa det sterske vunnet. Så til sist så bøyde det som en øydrarmer, det vil si øydrarmeren bøyr og fermenterer av vunnet, og øydrarmeren Satan. Og Jesus har ikke givet fullt folk mer å drekka. Så tenk om du dette av, som det som korrupte bøyblene lærer. At det gav det ikke slett iver høver ikke, at det kan Satan skøyna seg viner I høyta hola helvete. Amen, amen, amen. Efeseren 3:9b. Tar fjerna Jesus som skapara. Which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. God fægir skapa I alla luter vi Jesus Kristi. Vi Jesus Kristi. Dyrk Jesum Kristum. Ved Jesum Kristum. Jesus var en pastor av tog God skapa. Jesus er også en person, han er vært her. Han er skapt sammen vi God fægir. God ein God. Fægir sånner halvt I anden. Og tar trutje personene avgir. God ein God, ikke trutje God der. Tar seg bare gode som alle loder har skapa. Tog jeg tar bibler standa av stitton perversjonen som var stittar nere I Alexandria, som Irenaeus skriver I langt I middel 130 og 202. At nere I Alexandria stittet der Lukas evangeliet og brøv Paulus her. Tar og blekkes I årene her vekk. Guds bøten har ikke lagt det til at rett. Hette Guds år. God fægir skapte öll ting vi gode sinne. Som òsne Johannes 3 klart sier okkon, Johannes 8:3 sier okkon, og öll ting var gjørt av honom. Og utan han var ikke nekka gjørt som var gjørt. Av honom, det vil si av hverjon, av årenon, vi stauren og, av Jesus Kristi. Han skapte òsne.
Han god. Han ikke feiren, men sonen er løsning god. Det måste forstanda. Filippensaren 4:13. Tar fjerne attur avvirke. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Through Christ, ser du? Det mig mäktig makt, Kristus. Han sier Kristus her. Jeg formår alt i Kristus som gjør meg sterk. Jeg megner gjør öll ting utgjøkt om Krist, og styrker meg. Tar sier bare hånden. Det er ikke rett, tar jeg være kristen. Ratta familjen av handrytun sier Kristi. Og Kristus nevnt og tøtjeligt eksklusivt, til å sette ekskludere alle ærer, utelukkar alt utan han. Hånden, som tar sier, til vøyfemt, og tøtjeligt, inklusivt, lukka som fill in the blank. Hvor er hånden? Ja, hvor pavanon, onken halvgemenne, Buddha, eller Justin Bieber, eller hvor som helst. Men er det Kristi, så er det Kristi. Kolossenseren 8:14 tar fjerna Jesu blau. Leiket du ikke ut her, så gå nøye til den gladde. Tun MacArthur klodde i Fuglafyr i Klaksvik og Arjun. Det kan makkar. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Utan uthelling av blau finst ikkje ettergjeving. Jesu blau måtte uthellast, og det er ikke bare symbolst på hans radeia. Jesu blau bor, han bær sitt egna blau inn ut til aller høyligste og i himni og vann okken avja losjen. Det er betalninger for okken, han kjøpte okken hvis den blaue. Avnokta du til det, så avnokta du Jesus som har kjøpt det. Så sier jeg bare god nøye til den lortende klodden. Jeg vil ikke kjenne det. Han kjøpte det gjerra. Luther han sier så dyrk i sein blod, og kong Christian satte sig ved hans blod, og føreska King James, og hver vi tar endeløysing, og jøkken blau hans herra, enn ta fyrirgjeving syndana, the forgiveness of sins. Tar sier bare, som vi tar endeløysing, og fyrirgjeving syndana, Victor sier det samme, at det bare en omsjonglering av som skrepo. Ikke godsord. Hette er godsord. Hvis Jesu blau ikke er her, så er det alexandrisk skrepa, og det er hva det er. Jesu blau manglar altså i alexandrisk perversjonen til Dale Victor. Det er og grunn nok til å sita 5-6 timer om dagen 16 år. Det vil jeg si. Så jeg blir rettelig her på en framgjør om disse ting. Det er ikke slinker, altså. Det er ikke, det kan sint i oss nær, ikke inn i eia. Jeg les forresten til at jeg halte det var Irenaeus som møtte en alexandrianere, jeg halte det var Marcion han møtte. Og han bare hørst om at han var en av dem som perverterer Guds ord nere i Alexandria. Vet du hva Irenaeus sier vi han? Erst du her, tun satans soner? Erst du her, tun satans soner? Så han først ivrig tog i hånden og klappa henne. Erst du erst en tryggvande? Jeg så gonger i Alexandria, når han kallar en satans son, heldur du at du tar å snakka vel saman atna til? Nå tar å slett snakka saman. Og heldur du det var av øvars, nå det var av vi frujum viljan, kallar en satans son, det var akkurat hva det var. Spittla Guds ord, fjerna og utlata, pervertera Guds ord. Han kallar en satans son. Sjálfur Irenaeus. Du kan googla på det her. Jeg halde det var Irenaeus, men det var kvossusert han som han sier det vi, det var Marcion. Ja. Vi jo her, ja. Fyrra Peter 3:18. Tøy læra gnosticismo. Sanna Bibelen sier, for Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh,
but quickened by the Spirit. Jesus var tidsen av liv i kjøtten, til å si at det var en kjøtt som døye. Anden døye ikke, salen døye ikke. Salen og anden fører ut ur ligamen, til han døye, han gav opp andan, og anden og salen fører nyer i paradis, og han vittna i her, for de anden som var i værhalde. Jesus var ikke i elden, han brente ikke her. Han kjøpte jokken av krossen, det var hans lojing, han lå her, og ta han så tror jeg det røys opp at ta var det høyla i anden som røys han opp til rette læren. Verande tidsen av lov i kjøtten, til å si kjøttet døye. Men han var livande gjørte av andan, anden gjørte han livande. Tar sier bare i andan, akkurat lykka seg du. Som løy deian og ligamen, men var livande gjørte ui andan. Skal du være livande gjørte ui andan, så måtte anden dodja fyrst. Til så var det anden som var gjort livande. Ligamen døye, men ta han var livande gjørte, så var det anden som var livande gjørte. Ta han var livande gjørte ui andan. Og Victor sitter samme. Newsflash. Tann som vil tidsen av liv i holden, og så gjerne livande gjørte ui andan og lytlna, legg mest til ui, ikke bei, men ui andan og lytlna, ikke større a, eller større s, men ui andan og lytla. Røys ikke ligamlige, men gonger i hamfer, som spøkelse. Til å si at han Jesus, Dahl og Victor Bayer læra, han løy deian i ligamen, men han var livande gjørt ui andan. Det lærer til å innebære til at hans ande døye, og ta han røys opp, så var det bare anden som var livande gjørt, ligamen lå etter. Og så gonger han i hamfer som spøkelse. At det satanisk falslæra, egentlig det tog jeg tar av tøyt gnosticismo, eller gnostisk handrit ur Alexandriu. Jeg sier til satt, jeg vet jeg har rett. Først Johannes 3, 2-3, her gjør det rom for anda antikrist, det ikke små bagateller jeg snakker om, altså. Tar gjør rom for anda antikrist. King James sier, hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God, and this is that spirit of Antichrist. Sær du. Begge på det håndene, da det sier hva han gjør, så det at Jesus Kristus er kommet i kjøtten. Og ta i øyne hva en andre, hvis han ikke gjør, så det øyne det samme, at han gjør ikke at Jesus Kristus er kommet i kjøtten. Tog meskane lukka trånger båda veier, begge ut det positiva og ut det negativa. Sær du. Tar sier at Jesus Kristus er kommet i holdet første fyr, men tar der tekket det øvete, så sier det bare som ikke vil kjenne seg Jesus. Og Victor sier det samme, og hver andre som ikke gjør Jesus. Så kan det godt sørge folk her, folk kommer her, og hesten her vil kjenne seg Jesus. Altså han profeterer her, men det er falskt, og han kommer her ved en dundrande falskere lærer, men han gjør Jesus. Han sier, jeg elsker Jesus, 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 Jesus. Og han må være av godhet, han må være halv i anden, men nei, så det ikke til å lykke vel. Så gjør det plass og rom for antikrist. Og i heltene av treidene, så det treiden at det skal oppfylle det samme begge på det håndene og på hinne håndene øsne. Kravet lykke begge positivt og negativt. Vi at lakka kravet til bare at vi kjenner Jesus og i det negativa, her var det åpna dittnar for anda antikrist. Tog bor ande antikrist og i Biblio Dals og Biblio Victor. Tog her var Jehova vittne fullkomna fri vi a genga hår til hår vi Victors av Biblio og i allum farja landet, men det kommer omgang til å genga vi før King James, det kommer at reiastanna og skudjana som jeg var ikke vet.
Ty her bor Guds ande. Her bor sannløgjen, og ty østen i sannløgjens ande, ty Guds ande. Han bor i første King James. Tekk da livet. Det er vel altså vi fakta gjøre, tror ikke mer gjøre, det er vi fakta gjøre. Ty at hon er Guds fotla år, og det er henne ikke. Og 4 Petrus brev 8:22, fjerne at du har halk andan, legg han ikke ut det. Ja, og du verger det her, du heter meg for å se som er, skamma det at du lorstente. Drumpur klotte, satans ormur du erst. Jeg sier som Ireneus sier vi Marcion. Du satans bad. Jeg skal ikke Guds år, hva følger der? King James Bibelen sier, seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren. Luther, und machet keuch eure Seelen im Gehorsam der Wahrheit durch den Geist zu ergefärbter brüderliche Liebe. Her skulle det være et y her på en. Eller jeg vet ikke, kanskje er det broderliche. Broder, ja, kanskje er det det. Renser eders sjele i sannhets lydighet formeddelst ånden, til ukrømtet broderkjærlighet. Vi tar til det var skurka til saler i et loja sannløgan og jøgnen andan til falska en alsk av brøren og jøgnen andan. Tar fjerna til av. Annars er det her, man tar ikke andan bort, sier du? Guds folk har ikke lagt det her trætt. Til ketterne og dævlene, tar han som Ireneus kallar i sonur satans, han som fjerna den i djevelsens Alexandrio. Og hese bare klottene har vært så blinder og bøtter til at tog ta skrample. Og jeg vil kjenne det ikke som Guds ord. Hvordan kan en rønsa sånne sval til sannan braurkærløka, utan at det har vært gjørst og gjøkken andan? Klarar nekkar til å kjøte noen? Nei. Sørst at det har vært bare lauter. Du kan ikke rønsa sånne sval til sannan braurkærløka, utan til at du gjørst og gjøkken andan. Til anden, du gjørst og gjøkken, du lever i andan, gonger etter andan. Det er samme som Rom 8:8. Det virker ikke utan andan. Jesaja 26:20. Tor brøyta salving til fite. Jeg leste altså Bibel i fra 2015 til det var 5:36. Og da jeg kom forbi Jesaja 26:20, så av overfite skal også brottene, så skilte jeg det som at det er mest at overfite, det er øyeltes nære føyter, altså. Etene kan bli føyter og tung, og nå klarer han, nå er han nå sterskere til å brauta etter åtje. Nei, triver høyst det. Viktig sitt det samme, åtje skal bresta for fite. Nei, det som tar skriva som fite, det er the anointing. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. Åtje skal være øyelagt årsak av salvingene. Kong Kristian og åket skal forderves for hans skuld som salvet med olje. Salving knutist at Kristi, at han salvaver, setta fengar i fralse, så Lukas 4:18. Det første for Jesus talar, han kommer atter ur øyemørsen i fyrir synagogene, han tykker, hon var finnjen bøk Isaias og profets, og han fann steg her til å skriva, andi herrens gods iver mer til han og salva med til å bo fengar i fralse og alt det, torsdag. Overfite og fite er kjøttligt. At du hever etter noen egg og at våren føyter og sterskur. Så kan du si at det med oi åren og fite bor salving, det gjør det slett ikke. Det er hvis du skal tøya det og utlegge det, og det kan også, nei, det sier at fite, ja, så er det fite. Salving er salving, fite er fite. At det slett det samme. Det er utrolig hvordan folk røyner for svære skrampel. De elsker det. Jeg elsker det slett ikke, jeg er anstig for skrampelen. Lukas 2:22a.
Her lærer du at Jesus var aurøyner, hugsa der til. Og til monen hør, tar skriva torra. Det snurrer seg rønsan. And when the days of her purification according to the law of Moses were accomplished, Luther sier irer til hennara, hennes, sier kong Christian og førska King James, ta i ideene av hennara skurkan etter Moselevne var fullferdig. Her sier jeg men ta i rønsan det torra etter Moselevne var ute. Victor sier det samme. Og hese rønsan det 18 at en kvinne hei 8, tar standa klart luster og Leviticus til 3 Mosebok 12:2-4. Og her stendte det at det var kvinnan som hei 8 baden. Hon skulle halda rønsan det Ikke maveren, og i heldur badne. Året torra gjer Jesus aurøynan. Sørst du? Tar hevan aurøynan Jesus, tar hevan skaptan Jesus, tar hevan Jesus vi opprona. Og hvert var det? Hatta kjennist ikkje vi, hatta kalli halta nu fast, hatta kalli fænans bøybjer. Det kan du kalla meg hva du vil, for jeg faktisk fløyt i det. Og det ikke til at jeg heter Guds ord, det er at jeg elsker Guds ord. Og jeg til at jeg elsker Guds ord, til heter jeg perversjoner av Guds ord. Jeg heter perversjoner av Guds ord. Og hei du et petti av Guds ord, og der så har du gjort det samme. Og til at du bare kan standa mer i møte, men ikke innsøkje det som tås jo om, men bare spytla meg ut. Det sier alt som jeg har bruk for jeg vet om til, hvor det så erst. Og jeg gjør ikke mån av mannen. Matteus 5:22a. Her gjør det Jesus sekan og sint. Rett av Bibelen sier, Whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. Førska, hver som helst og vrøyer ved brauersøyn utan grund skal være i vanda fyrir daumenon. Dahl sier, hver og vrøyer inna brauersøyn skal være sekur fyrir daumenon. Det er altså blod og vrøyer ved brauersøyn så er du sekur. Det passar ikke. Jesus var vrøyer kvosser tverrferir. Og det var apostlan røysne. Men vi rettvisar grunn. Victor sier så, hvert han som utan grunn, han tykker teg årene vi, idlo i brauersund, skal være sekur for daumen. Han sier sekur, King James sier in danger of. Newsflash. Rattvis vrøye inn og auratvise, falslære og spytlo, ikke sint. Jesus var vrøyer i Markus 3:5, og i Johannes 2:12-16 tar han rodda i tempelet, men vi grunn og vær tog ikke sekur. Han sette seg nyer her og gjør seg en køyrel og rektor ut vid køyrlen, koppa i båren til dem. Hva etter han brukte han den køyrlen til? Han har puska etter dem. Og hva så det lærersvannen tar det sjåa til, tar man kom i hoa skrivas det, vannlete hustunns hever ete meg opp. Hva er vannlete? Det er høylaver alvare, tar jeg å se en ofætelig alvorlig opp østan Jesus her. At det var høylaver røye. Og i Markus 3:5 stendet det han hukte rundt opp et høymon vi røye. Men det var vi grunnt. Fyrra Timotheus 3:16 tar avnokta Jesu goddomløyka. Sanna Bibelen sier, And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Luther, Gott ist offenbart im Fleisch. Kong Christian, God åpenbart i kjøtt. Føreska, utan strusmål, mykjelig løgndardømmer godlig løygans, God vær til kjennargiven i kjøttenun. Tar skriva han fyrir god. Sars du, stendet av god vær åpenbara av kjøttenun, så lærer det til at ta hesten her kom i kjøttenun, ja, men til Jesus. Ta var det god som kom.
ja, så Jesus god. Men stendet det bare han som uppenbarar, så det bare han. Altså, kvart ja, Jesus, ja, hvor han? Så det er nok til hans goddomlega. Hetta vurst og kan ikke strujast Og hetta løgndardømmer godlileikans, at god vær til kjennargiven i kjøtenen. Jesus tog god, tog at det var han og kom. Det var han og kom, Jesus var han som kom. Men det var det standa god. Og tar nu ikke artiklene til Church of England fra 1684, tar sier til at 4 Timotheus 3:16 det vers i Nya testamentet som sterkast lærer Jesu Kristi goddomlega, og det man fjerna i det. At det kan Satan skøyna seg vinner i høyde hole helvete. Bibelen til Dahl og Bibelen til Viktor. Sarstu. Og i Textus Receptus handriton, Tom Røynu rødt og handriton, her stendur såles nær. Hatta tekni og så hatta, og etla hatta og så hatta. Og det en stytting for Theos. Theos etla Theos, du vet det? Onkel stendet da vi Ypsilon, onkel stendet da vi sånn senon her. Det vil si hatta etla hatta stytting for Theos. Hatta var det som det. Men så det som med handrit, og til Alexandersk handriten tar fjerna tekni inn i ui her, og ta blod til et annet år. Og til året merker bare han, hon eller te. Og det vil uttala som oss. Sannløgjen at negv de flestu handriten i søvn har sagt god. Linjan inn i ånden kan kallast av hebraiskun en tuttel. Det vil si en lydel detalja som ger ein stav til en annan stav, som ger at ein stav bryter fra øren. Som hebraiske staver lydja sånn, men det altså grikst. Men det var sånn lytla krusedullan her, hun ger mun og at det er god og ikke han. Tu sannlega sier tykkun til himmene gjør forgenga, skal ein småstavur etla ein stav kraukur, og ongan hatt færast av lovene til alt verre oppfyllt. Matteus 5:18. Det iverhøver ikke gauhøyt eller godsøtt eller nekka som helst godt, hverst av øyne til ørens leie, kalla perversjoner av Guds åre, lukka gauar som tar øyne, og sier til at dette er bare en annen versjon av Guds åre, og kalla perversjoner Guds åre, det det slett ikke. Fyrst Johannes 5:6-8. Tar fjerna tru i øyndina. Guds ord sier, For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, the water, and the blood, and these three agree in one. Luther og gamla danske hava akkurat det samme. Føreska sier til at det trutjer ikke av fragrøyng i himne, fægeren, åre og halvtje anden. Og hese trutjer 8. Og det troi som bera vittni av gjør, anden og vattni og blaue, og hese troi semjast ui 8. Det sier til at troi det som vittna, anden og vattni og blaue, og hese troi semjast til 8. Viktor sier så, Teir troi som vittna, anden, vattni og blaue, og hese troi saman øyn til 8. Hetta skriftbrotet krever gjødlare og fodlare fragrøying, som ikke har tøytla gjer her nu. Erstu ahuaver? Verlig vil du vita sannløygan, så les baugina, In Defense of the Authenticity of 1 John 5:7, etter C.H. Pappas, Theology Major, hun bare 125 søyer. Han en innfødder grikstalande gritje, som har lært seg klassisk grikst, koinogrikst, han dog grikst, atlaven atretter, og tåsar grikst. Og han sier til at fjerna du alle årene her i blavon, og du bare hever hetta, så hongur alt ikkje saman.
Du grikst sålas her som nek föll og alt til moner av kjenneåren og artiklun og öllum som forskjellige åren som oppbygger en setning til kinsmoner, til ma alt her harmonerar det vi kost anna. Öll årene henga saman. Fjerna du hans årene her, så hongur det fyrsta og sørste ikke saman. Ongen er skriva det som underliggande for hesen av griskona, hei ongen nekkan til skriva så som det stendur. Utom perverso, eller perverstera av grisko handrytnen som hese bare har tutt. Han som kjenner griks til fullene, han ser til at det bæra vi at hese åren i ødel vi, at dette kan standa sånn, og at artiklaner, at årene, heser, trudger og alt det, og det trudger, og hva det sværa til, og fødlene og kinene og alt det, og i årene, her hongur alt saman, men det gjør det ikke her. Vi om 1. Johannes 5, 6-8. Intern preg og i skriftene selv var det 4, at 1. Johannes 5, 6 vurst Guds år. Preg 8. Ta og i halde komna året vi står nå. Personer Jesu Krist kjemur 4. Skjei ferir og i skriften Johannesar. Men bæra ta i 1. Johannes 5, 6 vi. Skrifter Johannes Johannes evangelium, Johannes brøv og åpenberingen, til det som han skriver, og han den eneste som kallar Jesus året. At han personlig gjør året, og du skiljer vel til å lese det, at du sørst det, heter Jesus personlige. Til å holde komna året, ikke til å skrive i året, til å monra til å skrive i og til å holde komna året. Og til å komme 4 skjeifer, men bare om 1. Johannes 5 skjeier vi. Det som trudja for 4 i Johannes 8:8, øyna for i Johannes 8:14, øyna for i 1. Johannes 8:8, øyna for i 1. Johannes 5:6, og så åpenberingen i 9:13. Fjerna du 1. Johannes 5:6, så det fettler dette skjei nevningene her fattler ned av 6, og det lydest ikke Guds året, det lydest ikke god til å gjøre det, god gjør ikke det. Ikke om Jesus. Tar goddommelige titlene i rødt og teksten, tar standa og tar komma 4 ut hølen som kunne bytas ved skjei. Det fullt av prekkum til, vil du ha prekkum til, så fer inn en kanal av YouTube som heter Truth is Christ, og hikket alle videoen her. Han er så digitally å prekva det. Prekkum nummer 2 at årene H, logos, som merker året, H akkurat som the word, H, logos til grikst, merker året, kommer 4 skjeifer i brøven Johannesar, og ta det bæg til å holde komna, og også til å skrive i Guds året, du vet det? Kommer 4 skjeifer i brøven Johannesar, men bare om 1. Johannes 5 skjeier vi. Øysten innenfor brøvene kommer det 4 skjeiferer. Men fjernet du 1. Johannes 5 skjei, så fettler det øysten nere 6. Guds skjeithalsmynstur talar for i tøymen å kjenne og øttast god, at hetta vurst parster av Guds åre. Ta øyre være her. Så viser jeg Guds skjeithalsmynstur i øren titlun Jesusar. Jesus øynaste mittlengång med mittel gode menn. Og mittlengång med kommer 4 skjeiferer i King James Bibelen. Men 6 ferer i alexandriske perversjonen. Tøyta manglar til tøymon æreferene i Galaterbrevet 3:20. Mittlengång med stender altså i Galaterbrevet 3:19, Galaterbrevet 3:20, og atter Galaterbrevet 3:20, og så 4 Timotheus 3:5, Hebreabrevet 8:6, Hebreabrevet 9:15 og Hebreabrevet 12:24. Men fjerna du ærefer i Galaterbrevet 3:20, så fettler ned 6, og det ikke Guds minster å gjøre det.
Vi som kjenner god og øttast han og elskar hans år, vi sutja det, ja, hatt rætt, hatt Guds år. Jesus prestur etter skipan Melkisedeks, og ter kommer 4 skjeiferer i King James-bibelen, men 6 ferer i alexandriske perversjonen. Tuta manglar så tøymen i Hebreabran 6:21. I Guds bibel stendur det i Salme 124, Hebreabran 5:6, Hebreabran 5:20, Hebreabran 6:20, Hebreabran 6:11, Hebreabran 6:16 og Hebreabran 6:21. Manglar det sørsta, så stendur det 6 ferer. Det vil si, og i Guds bibel hever du Jesu titlar skjei, og i den alexandriske perversjonen som paven har givet i Jøgnen Vatikanet, i Jøgnen Jesuitaner, og i Jøgnen USB, United Bible Societies, OBS, ikke USB, OBS, og Nessel og alt det skrample. Her hever du Jesu titlar, og tar bare 666. Det vil si at det tar av antikristus bibler, vi tar av Guds bibel. Jeg av Guds bibel. Jeg av Guds bibel. Victor og Dahl har antikristus bibel. De som brukar tar av bibel, sitter av antikristus bibel. Vi som halder opp til King James, vi tar av Guds bibel. Hva vil du? Hvordan Guds øtande er du nu? Hvordan elskar du nu Jesus? Ha? Halgi anden hefur 6 gjerningar i Efesaranum. Halgi anden hefur 6 gjerningar i Efesaranum, men 6 i alexandriske perversjonunum. Tøy at har brøyda andans til ljósins i Efesaranum 5:9. Men i Guds bibel hefur han 6 gjerningar, og i Efesaranum 8:13 innsiglar han okkun, og i Efesaranum 2:18 har vi etgomt vi andanum, stauren A, og i Efesaranum 3:5 har vi åpenberar anden løgndardomar fyrir okkun, og i Efesaranum 3:16 styrkjer anden okkun, og i Efesaranum 5:9 har vi frukt andans, ikke frukt ljósins, frukt andans, og i Efesaranum 5:18 fyllir anden okkun, og i Efesaranum 6:18 hjelper anden okkun a bia. Det er helt klart, det er Guds år, og man brøyder du, som perverstaner nere i Alexandria har gjort, det er Satans patje, som Ireneus kallar i son Satans, tar av brøyt andans til ljósins, og det skøyder av det ikke om. Vi skøyder ikke til krav bøyblir, Dale Victor. Halgi anden kjemur 6 fyrir i fyrra og 17 Petursbrevet. 6 fyrir, tek du Petursbrevene, alt det som Petrus skriver i. Her stendur halgi anden 6 fyrir, men bæra om man vi i fyrra Petur 8:22. Vi har langt nevnt det her. Vi skulle skurka okkara saler til brauerkærlega, men i jøgn andana. Vi synes at det er standard, det er ikke så fettelig nere 6. Som det gjør tja Dahl og Victor til å ta av tutt alexandriska perversjon. Johannes 6:8 gjør Dahl Jesus til lignara. Og Johannes 6:8 gjør Dahl Jesus til lignara. Hugsa det til. Tog at sanna Bibelen sier, "Go ye up unto this feast. I go not up yet unto this feast, for my time is not yet come, not yet full come." Han sier her, "Jeg fer ikke enn igjen." Tog at nøkker vers 18 av tøyver og farner ta færa nian. Og Jesus som god, han er også allvidande, han visste til at han atles er fra nian. Og her sier han til at han fer ikke enn igjen. Tog at du sagt bøyna at han fær. Men her Dahl sier han, "Jeg fer ikke nian." Men så luten så fær han igjen. Og her har du altså en liknare, som sier at han ikke får gjøre åt, men så gjør han det korsene. Kildu, Victor har så hatt av vi. Til å si han får åt
ett rätt utav en öliga rigg. Vad nyttar det? Den nyttar det stretcher för lite i munar ver. Det är långt från att vara en godtextlig bibel. Jesus god til kjennargivende kjøtene, og god allvidande og kan ikke likva. Så i Titus 8:2, her stendet det god som ikke kan likva, han kan ikke likva. Ved at leta Jesus sia åt og gjøre åt anna, hever dal gjort Jesus til lignara. Nøy dal, tu erst sjolvur lignaren. Og alle de prestadrumbar som brukar det lortet. Og heimensjøns troboarer, og alle drumbar. Markus 8:2-3, her gjerra halk andan til lignara. Dalevik gjerra halk andan til lignara. Vi citerar Guds ord, King James, Luther og Kong Christian tar sig det samme. As it is written in the prophets. Så citerar han. Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. Her citerar han ein profet, så heldur han affram. The voice of one crying in the wilderness. Prepare ye the way of the Lord, make his paths straight. Hør her. Reie årene citerar Malaki 3:8, og grønne årene citerar Isaiah 4:3. Tog stendet det, as it is written in the prophets. Så han citerar en profet her, og så en annan her, Malakia, og så Isaiah. Kong Christian og Luther sier det samme, de profeten. Hva sier Dahl og Victor? Lukas som skriver tja Isaias profete, og så citerar han Malakia, og så Isaiah. Altså det vil si at det er en gang sannhet. Det er kaldsvarsliggen. Det vil si at det gjør heilig andan liknar at det Guds år jo alt uppblåst av heilig andan. Ja, det hetta jo allan føren, det hetta ikkje. Det uppblåst av onkel liknar Anton. Det uppblåst av ligner i Alexandria. Altså, hever onge babse sier at her til det har brukt dette lorst i 40 år, eller det starblinder skoj på ytter? Jeg spør bare. Det det ganske. Det var bare til at ta inn og si det kunne til, og det så ikke at det svars på kvitt. Standa det så halde av fram og verje etter her, så det skoj på ytter. Det vil si at hette Guds ord, hette sannløgjen. Hette kolsvørst, satanisk likn. Titus 8:2 sier, God som kan ikke likva. Det sast altså av linjene hvor Biblia hins sanna, og hverjar falskar. Tog her gjerra god til lignara. Nei, det tidbaier og lignarar. Hebreerbrevet 3:16-17. Tar lære at God øyde ødel i øyemørsene. Det gjør han ikke. Det var altså som var kommet ut ur Egyptalandet, som sammen med Moses og til dømes Joshua og Caleb, men her var også i ånder, som arvav til lov i landet. Tog King James og plus Luther og plus Kong Christian tar sia, for some when they had heard did provoke. Howbeit not all that came out of Egypt by Moses. But with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcasses fell in the wilderness? Det sommer hadde hørst tyrrav. Korsten ikke atler som kom ut ur Egyptalandet ved Moses. Det var ikke atler som tyrrav, østegod. Men sommer gjør det. Men vi hverjar var en harmor i 40 år. Var det ikke vi tar som hadde synda, hvers ræ fotl i øymørsene?
Sart du ta vauro de allra flesta som fotlo her. Men Deuteronomion 8:21 til 30 og 22 her tosar Moses vi etterkommere tarra utyrravo. Han tosar vi etterkommere tarra utyrravo. Og tei arva av til lova i landet. Og Joshua og Caleb tar var komner ut ur Egyptalandet. Tar gingo inn. Så det var ikke ødel. Det var ikke ødel. Så at for some when they had heard did provoke. Sommer tar det du hørst til det. Korsen ikke atler som kom ut ur Egyptalandet ved Moses. Det var ikke atler. Joshua og Caleb tar til det ikke. Hadde ikke et ilt ommelde om landet at bæra falskjønnen tar det hadde vært unjøsne landet. Tar så at du, herren vi har lett å få tekka det på en veien. Men de som bæra tyrra og meila og grenja og de funket de bøyene at de skulle fære ut at øymørsen og dodge her. Men det var altså ikke ødelt. Og Joshua og Caleb tar var mittelen de som fære ut ur Egyptalandet og gingo inn i landet. Og tar hadde en annan anda, til den anda vi skulle hava. Til den anda jeg til mer hava. Hva sier jeg kladdene her? Jeg lignaren her, tar sier såles her, Berg Dahl og Victor tar likva for det kun, tar sier, hver var det tar som hørte og tøvvalgte borskløyga? Var det ikke atler tar som gikk ut i Egyptlandet ved Moses? Og han sier, var det ikke ødel som fører ut i Egyptlandet ved Moses? Nei, det var ikke ødel. Det var ikke ødel. How be it not all, how be it merker korstene. Korsten ikke atler. Eller tau ikke atler. Korsten ikke atler som kom ut ur Egyptlandet ved Moses. Det var ikke atler. Det så pura rett et lign. Enda fyr. Nei, Joshua og Caleb hadde en annan anda enn hiner. Og i Deuteronomion 8:21-30 og 22 tåsar Moses vi etterkommerne tarra og i tyrrao. Tei arva av til lov i landet, men som sagt var Joshua og Caleb tar var gingner ut ur Egyptlandet, tar tyrrao ikke og tar arva av landet. Tog stendet det at det var ikke atler som døy i øyemarsjen, og det var ikke atler som meila og bla bla bla. Tog hetta gods år, heter ikke. Vujare om etta sama. Mose år til falskje, og i Deuteronomion 8:30, bøynt åren til fære inn at tekka til lov i landet, såleis. Herren godtikkara, som fyrir undan tikkun, han skal berjast fyrir tikkun, samsverandi öllum som han gjørte fyrir tikkun ui Egyptalandet, framme fyrir eion tikkara, som sier til at det var summe som stod her framme fyrir Moses. Åren han sendte der inn ui til lov i landet at teka det. Som var gingner ut ur Egyptlandet, som hadde se alt som god hadde gjort ui Egyptlandet. Hver var det høyr? Joshua og Caleb. Så at som av tøymen som stod her, og som fører inn i lov i landet, døy jo altså ikke ui øyemørsene. Til at de hadde se alt som Herren hadde gjort for de, høyt ur Egyptalandet. Gjør så vel, på en fremmede, sannløsjen.